Og mennesker har glemt hva profetene fortalte. Materialisme driver samfunnet bakover, mens alle kloden fortsatt ikke har noe tak over hodet. Overhodet ikke min feil er hva alle tenker før de ser seg selv i sitt speil. Skyldfølelser blir sjeldnere for hver dag som går. Det er kaldere i dag enn det var i går, så hvor er det vi står? Er dette menneskehetens siste år? I så fall kan du ta deg en siste tår, for barnetårer øker i frekvens, imens politikere ikke enser noen konsekvens. Verden trenger en rens. Jeg er frelst, ikke helst som en artist, men heller som et menneske, for Gud har gitt meg evnen til å renske. Det er bare spørsmål om å være villig til å gi dyrt og motta billig. Skal vi noen gang klare å stå imot tidens tann, så må vi først klare å overleve vårt tidevann. Men kan det gjøres ved hjelp av flå og lyrikk, eller må den fjerde statsmakt slutte å spre panikk? For når overskriften er printet ut og trykt, er alt den gjør å dividere folk og skape mer frykt. Folk tror at der de bor er et sted som er utrygt, på måten som tittelen er skrevet ned og uttrykt. Men ikke fortvil, det finnes fortsatt håp, for regnet kan få jorda til å ta seg en dåp. Så ikke stå der og må opp som en tåpe, mens skyene tømmer seg for hver minste lille dråpe. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Ingen stoler på sin nabo lenger. Drivkraften til hele menneskeheten er penger. Har folk glemt at det kun er en illusjon? Eller har inflasjon gjort at vi er immune og ikke lenger får vondt? Når vi bruker folk som trappetrinn for å forhøye oss selv, istedenfor å prøve å gå sammen opp et litt høyere fjell. Vi nøyer oss med og ikke nøyer oss med noe som helst. Vi viser ikke engang noen respekt til de som er eldst. Bare tenk om vi kunne se på problemet og faktisk prøve å finne en løsning, istedenfor å lage flere problemer med stadig økning. En stemme er ikke nok til å vinne et valg. En stemmeseddel kan ikke puttes opp for salg. Korrupsjon svekker vår menneskelige moral. Vi blir lure som rever og stjeler hver eneste koral. Autoral synsvinkel er synspunktet i sangen, men kanskje handler historien om meg selv den neste gang. For det er for vanskelig å holde seg unna alt ondt, for vanskelig å sone tid for noe man ikke har gjort. Og uansett hvor mye vi prøver å hvitmale det som er sort, så kommer regnet til å falle og skylle begge fargene bort. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Inn i Noahs ark, inn i Noahs ark, vi går. Er det religion eller er det rase? Er det for alltid eller bare en fase? Hjelper det egentlig å mase? Og kan vi reddes av en frase? La det regne, la det regne.